Tilstrømningen til den tyske høsttakkefest på universitetsplassen var enda større enn i fjor, og det ble allerede tidlig på formiddagen nødvendig å sperre de tilstøtende gater for all kjøring. Festen ble en storslått og verdig begivenhet, og det sier seg selv at den bød på ting av overordentlig stor interesse. Det er ikke ofte at reiskommissær Terboven taler offentlig, men når han trer frem for offentligheten, kan man være sikker på å få en utvetydig, klar og saklig orientering om viktige politiske problemer som i høy grad angår oss alle. Og festen i sin helhet var preget av en stemning som ikke kunne la noen av de tilstedeværende uberørt, en fortettet stemning av germansk følelsesliv, av tysk rasestolthet og pietetsfølelse, av soldaterånd og fast og rolig seierssikkerhet. Landeskreisleiter det NSDAP i Norwegen, Spannaus, ønsket de tilstedeværende velkommen til høsttakkefesten. Så ga han ordet til reiskommissær Terboven, som blant annet talte om Englands spill med den norske handelsflåte, Churchill og den flyktede regjerings ødeleggelse av norsk liv og eiendom, Englands sulteblokade som er totalt mislykket, og Tyskland som sikrer Norges matforsyninger. Reiskommissær trakk opp retningslinjer for gjenreisningen av det norske næringsliv, og sa til slutt at det står nå til det norske folk å velge mellom det definitive enten-eller. Enten kan Tyskland ta Norge under sin egen suverenitet, så det mister sin selvstendighet for alltid, eller også kan det norske folk tilkjempe seg en holdning og en livsanskuelse som gjør det selvfølgelig at det marsjerer skulder ved skulder med det tyske broderfolk, og derfor til enhver tid ser og behandler Tysklands fiender som sine egne fiender, en holdning og livsanskuelse som i det norske folket ene og alene representeres av nasjonal samling. Det ligger ennå i dag helt og holdent i det norske folks hånd å avgjøre hvilken av disse veier det Führer en gang vil gå. Etter lange forhandlinger er det nå kommet en ordning i stand, slik at Oslo kommune har leiet flere av Nordmarkas fiskevann for Oslos befolkning. Arbeidene på settefiskanleggene ved Holmendammen er i full sving for å ta imot neste vårs yngel, og vannene ligger innbydende i høstsolen til turer og utflukter. Få byer har en slik omegn som Oslo, og når dertil kommer at man kan forene en deilig tur med en gratis middag, vil vel utfarten bli enda større og naturen enda mer tillokkende. Kommanderende admiral, generaladmiral Bøhm, har besøkt en troppeleir i nærheten av Oslo. I denne leir blir alle soldater av krigsmarinen som kommer fra Tyskland anbrakt. Leiren inneholder foruten alt det som hører til det militære, spesielle innretninger for forpleining, legehjelp, sport og underholdning for soldatene. Leiren ligger midt i et typisk norsk ølandskap, hvor soldatene i sin fritid kan gå omkring. Terrierutstillingen på Bislett vakte stor interesse, og det var mange fine hunder. Fox-terrierne leder hva kvantitet angår med 59 eksemplarer, dernest kommer 32 airedalere.
Det nedlagt et stort arbeid i den, men et enda større i oppdretternes interesserte forarbeid for å holde den norske terrierstand på et så høyt nivå som mulig. Vi kan her hjemme presentere en usedvanlig vakker samling av terriere og av en kvalitet som står på høyde med så godt som de beste utenlandske eksemplarer. Verdenspressen har beskjeftiget seg sterkt med spørsmål om hvorfor engelskmennene gjorde en invasjon på Svalbard. Hele foretagene synes å være en gåte. Den største gåten er kanskje denne. Hvorfor fikk ekspedisjonen et sånt kjempemessig omfang når Svalbard allikevel ikke var besatt av tyskerne? De norske kullagrene ble ødelagt, nordmennene der oppe ble sendt til England, og den trådløse stasjon også ødelagt. Ødeleggelsen synes derfor hensiktsløs. Svalbard-ekspedisjonen har også en folkerettslig side, i det den er et brudd på Svalbard-konvensjonen. Da Norge ble overdratt suvereniteten over Svalbard, ble det i artikkel 5 i Svalbard-overenskomsten av 9. februar 1920 uttrykkelig bestemt at Svalbard ikke skulle befestes og overhodet aldri benyttes til krigsformål. Tyskerne hadde som kjent intet militær på Svalbard, og har altså overholdt konvensjonen. England derimot har brutt den. For å sikre sine forsyninger har Norge alltid måttet innføre betydelige mengder korn. Når det også lykkes i dag å dele ut brødrasjoner som er fullt tilstrekkelige og også viser den samme næringsverdi som før, så er dette bare mulig takket være de norske bønders utrettelige arbeider og de betraktelige tilførsler som Tyskland tross sine store kamper stiller til rådighet. Ustanselig blir tyske kornskiv losset i Oslo havn. Fra skivenes lasterom blir kornet i store sugerør suget opp i siloens lagerrom. I spesielle vogner blir kornet kjørt med trikk og bil til møllene. Fra møllene går bilene til brødfabrikkene og bakeriene.